gikk regionmøtet i Tromsø? Du, det var bra. Mange oppmøte og godt engasjement. Så bra. Jeg minner om at du har møte med utviklingsministeren i morgen om skatt. Det vet jeg. Vi er godt forberedt, så det skal gå bra. I am learning because I want to be a nurse. Det viktigste for meg er at det er en person som hver dag kjemper for at alle barn har rett til å gå på en skole. Uredd og modig person. Har tydelig integritet. Der han evner å inspirere sine ansatte. Som kjemper for barns rettigheter i Norge. En dyktig leder som skaper gode resultater for barn. Også er opptatt av markedsrett arbeid. Ser muligheter. Tør å ta sjanser. Bør kunne ta på seg boksehandskene, gå inn i ringen i Dagsnytt 18 og kick ass. Tydelig og god talsperson for barns rettigheter internasjonalt og nasjonalt. Og å få folk med seg. Det er viktig å ha sosiale antenner. Det aller viktigste for meg som styreleder er at du kommer entusiastisk inn og jobber for å gjøre en virkelig endring for barns rettigheter. Den nye sjefen lytter til barn. Det er bare barn som vet hvordan det er å være barn. Jeg har hatt denne jobben i 9 år, og jeg kan ikke tenke meg en mer utfordrende, spennende og mer givende jobb enn det å være generalsekretær i Redd Barna. Du skal ikke være litt gri, altså. Litt smile på slutten. Ikke smile? Jeg er jo trist, jeg skal gå av.